sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Og her mamma Norway Twins. Og i dag så det første juledag, sier vi. Ja, det videoen skal ut på første juledag. Åh, det første juledag, så i dag første juledag. Jeg håper dere hadde en fin dag i går. Åh, så slitne vi her. Ja, ja, ja. Men i dag så har jeg fått med mamma, for vi skal lage Sara Bernard. Som du legger ikke lista høyt, liksom. Nei, eller lavt, heter det kanskje. Og det jo, du har jo snakket om det her kjempelenge, at du har lyst til å lage det. Ja. Om det er på video, det vet jeg ikke. Men, nei, men vi gjør ingenting som ikke er på video. Det er godt, vet du. Ja, det er veldig godt. Jeg ville ha med deg, for da skal vi teste det sammen. Og Sara Bernard er oppkalt etter en skuespillerinne. Fun fact. Har du googlet? Ja. Det første vi skal gjøre vi skal lage bånden på Sara Bernarden, og det små, la oss kalle det kjeks, som laget av tre ingredienser. Og det du trenger, det 100 gram marsipan, en eggevitte og en halv desiliter sukker. Vi skal ha alt opp i en foodprosessor. Jeg glemte å ta med det hjemmefra, men mamma hadde heldigvis en sånn en liten app. Jeg river marsipanen litt mindre biter, for det innbiller jeg meg at det hjelper. Eggevitte og sukker. Dette blir spennende også. Nå må holde på. Nei, grunn da! Nå skal vi ta en teskje med røret og legge det på der, og så skal du være litt fra hverandre, fordi at... Ja, men jeg ser så flytende ut at jeg redd. Og da skal du inn på 200 grader i 7 minutter. 7-8 minutter. 7-8 minutter. I midten, nederst. Sikkert i midten. Sikkert i midten. Da tar vi det i midten. Good luck! Kjeksen fikk 7 minutter i ovnen og ser nå sånn ut. Nå skal den få lov til å avkjøle seg. Jeg synes den ble veldig fine. De hever seg veldig i ovnen, men så detter den sammen så fort du tar dem ut. Så det ikke noe å bekymre seg for. Jeg antar at det det som skal skje. Nå skal vi lage smørkremen som da fylle i Sara Bernarden. Og det du trenger, det 3 eggeplommer, en halv desiliter sukker, en halv desiliter vann, 175 gram mykt smør, og 2 spiseskjer med smeltet sjokolade. Det vi gjør nå at vi tar en halv desiliter vann i kjelen, og da skal vi koke det samme sukkeret. Da må vi ha noe som må røre med. Og hvor lenge skulle det koke? I cirka 1 minutt. Cirka 1 minutt. Jeg tror det liksom til sukkeret har løst opp litt. Ja, og så skal det avkjøles etterpå. Ja. Mens mamma gjør dette, så skal jeg nå smelte kokesjokoladen. Eggeplommene har jeg hatt i en bolle, og skal nå piskes lett sammen. Lettere enn det blir det ikke, si. Vi har hatt den litt lunkende sukker- og vannblandingen oppi en større bolle. Og nå skal eggeplommene oppi der også. Mamma hadde bare én slikkepott, og den har vi brukt til noe annet, så da bruker vi skje. Blandingen skal nå piskes lett og luftig. Jeg vet ikke hvor lang tid det kommer til å ta. Jeg tok smøret i en annen bolle og rørte det smidig med de samme vispene, bare for at det skal gikk fort og gært. Nå skal vi blande det sammen. Det står egentlig litt og litt, men jeg litt sånn rebelsk, og så tar vi alt en gang. Røre, røre. Siste steget med smørkremen å ha oppi sjokoladen, og så rører vi igjen. Smørkremen ferdig, og vi skal nå lage topper på kjeksen. Jeg tenker en toppa spiseskje på hver. Jeg tror ikke det her lager 12, men vi får lage så mange vi har smørkrem til. Skal du lage en topp, eller skal du bare legge det på? Jeg bare tenker jeg prøver å skive det av sånn, jeg. Bare legge det sånn, ja. Når man har tatt smørkrem på alle kjeksen, vi hadde 12 kjeks og hadde smørkrem til 11, så en ble ensom og alene, men sånn er det bare. Så skal det inn i kjøleskapet i hvert fall en time, for nå skal sjokolade, eller smørkremen stivne. Sara Bernarden står nå i kjøleskapet og har blitt ganske stiv, så nå må vi begynne å jobbe med det som vi skal ha over, altså toppingen. Oppi den bollen her så har jeg 300 gram kokosjokolade og 3 spiseskjer med delfiafett. Dette skal smeltes. Vi velger å bruke mikrobølgeovnen, men du kan også smelte det over vannbad. Hvis du skal bruke mikroen, så pass på at du tar korte, korte intervaller og rører, ellers så kan det fort bli brent, og det vil vi ikke. Så da bare begynner vi med det. Det kommer jo til å ta sin tid, men det går fint. Hva er korte intervaller da? Først tar jeg 20 sekunder, og så tar jeg 10 og 15 etter det. Den er glatt, den her nå. Dup, dup. Altså, det ser ordentlig hjemmelugd ut. Hjemmelagd ut. Ja, det skulle vært mindre, de kjeksene. Jeg skulle ikke ha tatt så mye per skje. Vi har gjort det litt sånn på vår egen måte, men det er ikke noe fasit på hvordan det her skal se ut. Så, det er smaken som er viktig. Altså, de vi solgte på Moss for innbakeri var jo så høye. Og veldig sånn kokosbolle-aktig form og sånne ting. Ja. Dette er ikke det. Ikke det. Ja, men du kunne ha gjort det høyere. Jo, selvfølgelig. Du sånn krem inn i, men da blir det jo... Men dette er hjemmelagd. Det skal se sånn ut. Det skal se hjemmelagd ut. Absolutt. Veldig, mamma, skal du smake? Skal jeg smake? Skal ikke du smake? Nei, altså vi har jo 9 til, altså. Ja, det er sikkert veldig godt.
Men hint har vi ikke noe mer. Jeg kjenner at jeg blir litt glad. Bra. Den kjeksen i bånd, den var veldig god. Ja, så bra. Den skulle nok ha vært litt tjukkere, at den skulle ikke ha lagd så... Ja. Så men da vet vi det til neste gang. Ja, kan du smake også? Ja, men jeg tar en annen etter. Du tar en annen. Ja, men da vi ferdige da. Takker vi for selskapet. Ja, da får vi bare si tusen takk for at dere så på. Endelig har vi lagd Sarah Bernhardt sammen med mamma. Det har vi lyst til kjempelenge. Ja. Ha en fortsatt fin dag, og så ses vi. Ha det!